Ja, da inne på økt 2. Begynner klokken 10, oppvarming ute. Og en dag med trening. Ja, Ramsdal, hva vi leverer nå? Nå har vi en fysiøkt hvor vi jobber med mobilitet, stabilitet, styrke. Det egentlig mange ferdigheter som vi skal jobbe med I samme trening. Så vi har delt gruppa I to I dag, på grunn av at vi har en treningsetter som litt annerledes enn det vi vant til. Vi har en gruppe her nede som jobber med tradisjonelle styrkeøvelser for beina blant annet. Vi jobber med kneve med 4 sekunder på vei ned for å få god tid og god kontroll på øvelsen. Her oppe så det litt om kursøvelsesvarianter, og så det bra med hoftemobilitet. Bra. Ja.